Endelig kunne norske motefiffen samles på årets Costume Awards, men det jeg lurer på er, hva spør man egentlig motefiffen om, Jonas? Mote. Stemmer det? Se på deg. Hva er det du pleier å ha i veska di når du er på sånne shows? Oi, shit. Skal vi se. Nå er det lipple-pomade, fordi jeg har fått tørre lepper. Jeg rukket å ta et bilde. En flaske vann, fordi man må drikke vann også. Og telefon, fordi jeg er avhengig. Og antibak da, selvfølgelig. Og munnbind. Det er mye Nathalie, merket mitt. En liten lipliner, en lighter faktisk. Lakerol. Mobiltelefon. Kreditkort. Litt sminke. Tyggis. Lipgloss, nesespray. Ikke noe merkelig rare greier der? Jo. Åh, dobbeltsidig teip. Kjolen ramler ned, så jeg må teipe den opp. Lommebok og nøkkelkort, fordi jeg har sjekket inn på hotell for natten. Er det en trend du angrer på at du kastet deg på? Det når man føler det der og da, og man har lyst til å hoppe på en trend, så skal man bare gjøre det og ikke se seg tilbake. For hvis man føler det, så skal man ikke angre. Man skal bare kose seg. Oi, neon. Grusomt, ass. Fy faen. Kan du tenke deg? Så veldig neon-jente nå. Nei, absolutt ikke. Det var nok ment for dansegulvet, men så ble det dratt ut. Nei, det var dårlig. Det gikk jævlig dårlig faktisk. Crocs synes jeg fortsatt ikke er noe fint, men det er jo gøy når noen sånn Justin Bieber har laget en eller annen kolleksjon. Det er jo gøy når man liksom kjører støgge ting som blir... Man kan alltid liksom vride om til å bli litt kul. Så jeg klippte håret mitt som Helena Christensen, supermodellen Helena Christensen, da jeg var 18 år gammel. Og da hadde jeg langt hår til midjen, og klippte det som guttekort, og farget det sort. Og da hadde jeg en kjæreste på den tiden der han dumpet meg dagen etter. Han dumpet deg på grunn av sveisen? Det gjorde han da, ja. Kan godt forstå det etterkant. Det var ikke fint.